Da vi direkte inne fra Puerto de Villa i Merida. Her er det klart for påskens siste arrangement, den siste prosesjonen. Det er en ganske fin prosesjon hvor Jesus og Maria kommer hver sin vei og treffer seg her på denne plassen. Midt i bildet nå så sitter der en karaoke-sanger, som er mye mer enn det. Han skal faktisk synge her på dette arrangementet i kveld, og det har han gjort mange ganger over påsken. Det er en av mine venner, må nesten si, fra Merida. Ja, midt i bildet nå. En veldig dyktig sanger, og han har vært med å sunge mange sanger med sammen på scenen i Senatra. Så det er veldig kjekt. Nei, folk begynner å stimle til, eller det har de gjort ganske lenge nå. Noen er litt sånn utidige når det gjelder plasseringen, men det er god ifra at det går seg til hvert. Jeg vet i hvert fall på passordene. Den ene skal komme der. Men foreløpig er det ganske liten aktivitet her da. Masse folk som står og venter. For det er jo påskens høydepunkt. Han som står midt i bildet med ryggen til nå, er en annen god karaoke-sanger, og det har vi her. Han er jo også veldig hyggelig innslag på Sinatra Karaoke. Jeg vet ikke om du kan se temperaturmåleren i bakgrunnen. Den viser 15 grader. Det har blitt ganske kaldt, altså. 15 grader, det er ikke akkurat den temperaturen vi hadde håpet på. Men det har vært kaldere. I går var det faktisk ikke mer enn 9 grader. Og temperaturen den har i hvert fall steget en god del i forhold til det. Men i morgen, når påsken er helt over, så skal det være sol fra skyfri himmel, og ja, det skal vel være en ca. 25 grader da. Så, nei, det er ganske typisk uflaks. Hver påske så er det dårlig vær i Merida. Det samme er hver byfest, da er det også dårlig vær i Merida. Men ellers er det jevnt over ikke mye dårlig vær i Merida. Men nå begynner vi å høre trommer i bakgrunnen her. Så det er vel gjerne ikke så veldig lenge til de ankommer plassen. Etter programmet så skal de møtes her om 3 minutter. Men det blir jo aldri helt etter programmet da. Det blir alltid senere. Ja. Det er tunge passord de bærer på. Ja, passord, det er disse flåtene. Disse flåtene som har Jesusfigurer eller bilder fra lidelseshistorien, eller ja, det kan bare være bilder av Jomfru Maria. Jomfru, ja. De flåtene de bærer de rundt på, det heter passord. Og her kommer det altså 2 passord fra hver sin retning. De har startet for 3/4 siden fra samme kjerke, men de gikk ut hver sin vei. Vi hører trommene så vidt i bakgrunnen her nå, så det kan ikke være så lenge til vi har dem. Ja, jeg tror ikke jeg sier så mye mer, vi får bare høre på lyden fra folk og trommer og det hele. Og jeg håper også å få med når min venn midt i bildet her skal synge. Ja, nå hører vi trommene, og nå er de nær her. Vi er direkte fra Puerto de Villa i Merida. Thank you.
Thank you.
nærmer parsone seg ifra to kanter. Nå får vi bare vente og se. Det har pleid å være et veldig fint arrangement, og nå blir det sikkert I år også. Vi får bare vente og se når de kommer inn. Vi går de fra at Vamos a ver. Claro, es que se mete aquí gente que no tiene venir. ¿Sabes que la tele es mía? Og så kommer Jesus inn den veien. Han står nok rett rundt hjørnet, men kan ikke se han ifra vår kameraposisjon akkurat nå. Dette altså en direkte sending fra Puerto de Villa I Merida. Ja, nå står altså Jomfru Maria rett rundt hjørnet her bak Onse sin spillebu og Jesus står sikkert rett rundt hjørnet rett frem så vi får bare vente og se det blir en fin Et fint arrangement her på Puerto de Villa I Spania I dag. Direkte I fra Merida. Debajo. Ay, sí está ahí. Ahí la Virgen, cariño, lo que pasa. Que con la cacharrita es una novela. Ahora, Ana, mira a través de la cámara de mi hermana. Ja, nå venter vi på Jesus, så skal jeg bare si. Vi har bokstavlig talt det. Vi venter på at Jesus skal komme frem til Puerto de Villa I Merida. Og at han skal forenes med moren sin. Moren står her klar allerede. Ja, folk står her
akkurat som skal bruke ordet spente, det vel gjerne litt feil ord kanskje, men selvfølgelig forventninger. Og, ja, det jo nå 11 minutter på overtid dette møtet, men det skjer vel snart. Vi sender i hvert fall direkte fra Plaza de Villa i Merida. Påskenmorgen slukker sorgen, heter det. Og det det vi skal være vittne til her. Jomfruen står rett rundt hjørnet, og vi venter på Jesus. ¿Qué ha hecho? Se ha ido para allá. Ah, pues no lo has visto. Sí, para allá. Sí, pero ¿qué pasa? ¿Qué está ahí? Es que cuando se ha ido para allá, cuando se ha ido para allá, y ahora se ha ido. Nå hører vi noe tromming her, jeg vet ikke helt hva det innebærer, for så har jo allerede kongstilen et orkester fra Jesus-retningen. Men kanskje de har tenkt å komme inn med Jesus fra denne retningen, jo, det kan jo være. Det ville vært uvanlig i tilfelle, men det skjer i hvert fall noen. Ja, der kommer Jesus, der kommer Jesus, midt i bilden nå. Ifra en helt uvanlig retning. Aquí hay 15 años. Ah, pues yo el año pasado no lo vi. Pero ya estoy diciendo que era ya claro. Pero estoy diciendo que es amor. Me lo ha dicho mi madre. Mira, ahí. Ahora, agárramela. Frente. Te digo frente por eso. Ah, allí. Thank you.
estaba. Como hay tres calles, mira, cada uno sale por una calle, qué bonito.
Vi sender direkte fra Puerto de Villa i Merida. Den siste påskeprosesjonen for i år. Applausen må jo dreie seg om den tredje personen, som vi fra denne kameraposisjonen dessverre ikke kan se. Men
¿Dónde vamos ahí? Muy abajo. Abajo, más abierto. ¡Vámonos! Påskemorgen slukker sorgen. Det er vel ikke lenge til disse pastorene nå skal forlate Puerto de Villa I Merida. Fortsette å sende så lenge vi kan. I hvert fall så lenge vi kan se noen ting. Så. Det å flytte kammerposisjon, det vel knappast mulig. Det så mye folk her. Til slutt så har vi kommet over på overforbruk av båndbredde, så Jastel jo en veldig dårlig internettleverandør. Men om ikke lenge så vi over på Vodafone. Så da skal det bli mange gode direktesendinger med Vodafone. Jastel, det noe skikkelig dritt. Med dette jo da påsken slutt I Spania. I Norge det jo påske et par dager til, faktisk til og med på mandag. Mandag jo en skikkelig vanlig arbeidsdag her, der ingen som helt forstår hvorfor det skulle være en helligdag. Så nytt den I Norge, for det en vanlig arbeidsdag I Spania. Thank you.
la habrás grabado. ¿Tú la has grabado? Sí, en directo. Pero el sonido, la voz no se habrá escuchado, ¿no? La voz no. Es que él ha grabado la voz y no la ha grabado. Al final no la ha grabado. Thank you.
Vi har sendt direkte fra Pørselveria i Merida. Den siste påskeprosesjonen. Påskemorgen slukker sorgen, sier de. Nå er påsken over i Merida. Mandag er vanlig arbeidsdag her. Jeg beklager at vi har hatt litt tekniske problemer med sendingene denne påsken. Det skyldes problemer med internettleverandøren Jastel. Vi har sørgt for å skifte over til Vodafone. Det skjer om en uke. Altså for sent å redde denne påskens sendinger. Men med Vodafone kommer det til å bli mange sendinger direkte fremover på denne kanalen. Så bookmarken gjerne. Takk for at dere har sett på. Og da blir selvfølgelig sendinger fra påsken neste år også. Og da med mye, mye, mye bedre kvalitet enn det vi har klart dette året. Ha en riktig god kveld.